Kaffepraten I samarbeid med Snåsavann, Rein Natur og Øverbakken økologiske kaffebrenneri, spesialkaffe til folket. Ukas kaffeprat skjer her på Scandic Lerkendal I Trondheim på Utsikten. Ukas gjest direktør ved St. Olavs hospital og født I Namsos. Vi møter Grete Åsved. Grete Åsved, velkommen til kaffepraten her på Trønder-TV. Tusen takk. Du direktør på St. Olavs hospital. Mm-hmm. Det et ganske stort ansvar. Ja, det det. Men det rare at jeg tenker ikke på det sånn til daglig. Det blir veldig nært alt sammen uansett. Mm-hmm. Og det en fantastisk jobb. Du har gått ifra det private helsevesenet over I det offentlige. Mm-hmm. Hvordan var overgangen? Mindre enn man tror. Ja. Det de samme utfordringene, både hva angår pasienttilbud, økonomi, hvordan du styrer virksomheten, mm. det å få til nytenkning, få ut hele det vi kaller innovasjonskraften I organisasjonen, hele tiden tenke fremover. Det ikke så stor forskjell som man tror. Men det handler veldig mye om ledelse, gjør det ikke det? Begge plassene? Ja, og jeg opplever jo at jeg egentlig, jeg tror jeg leder på akkurat samme måte, selv om det var den virksomheten jeg ledet før var jo nesten ned I en tiendedel av hva St. Olav ja. Men lederskap handler veldig mye om de samme prinsippene, enten det 1000 eller 10.000 ansatte. Mm. Det sies at du en krevende leder. Ja. At du ser folk. Ja, takk. At du opptatt av å stimulere dem. Det ja. Må jo være en bra test. Det var veldig hyggelig å høre. Ja. Men I hvert fall vil jeg understreke at det nok krevende, ja, for jeg krever veldig mye av meg selv. Mm. Og det veldig utålmodig. Mm. Det ganske stort tempo. Ja. Så det var faktisk en av de tingene jeg var spent på. I det private så kan man tenke seg at det positivt, og det mm. skaper verdier fort og sånn, men jeg ble tatt utrolig godt imot på St. Olav. Ja. Og de tåler meg. Ja, men det et godt utgangspunkt. Du har jo en veldig spesiell karriere, må jeg si, når jeg satt og lest det jeg vil kalle for CV-en din. Ja. Du jo utdannet lege, mm. så du utdannet fysioterapeut, og så du psykiater. Og mens du var småbarnsmor og studerte medisin, var det vel muligens, så ble du også innrapportert til kongen for godt resultat. Ja. Du må jo ha et usett vanlig lyst hode. Eller jeg bruker det effektivt. Ja, ja men du må jo ha det. Ja da, men for eksempel på studiet så jeg mener det med effektivitet, for da fant ut at mange grov seg ned I svære lærebøker, og da mister du oversikten, ikke sant? Ja. Jeg tok små kompendier og lærte meg det essensielle, og det fungerte veldig bra når du også hadde småbarn. Og da gikk det overmåte godt. Ja. Og du kan si at det kanskje også noe av mitt lederskap det å få oversikten. Samtidig som jeg skal se detaljene, men det å ha helhetsperspektivet hele veien og se hvor man skal, det handler også om å ikke møte opp I de svære, kompakte bøkene på medisinstudiet. Jeg tror kanskje du gjør det litt lettere enn det, men det får så være. Du har jo også vært I Brussel noen år. Ja, det har jeg. Hva gjorde du der? Der var jeg generalsekretær I den europeiske legeforening. Mm. Jeg var med og startet hovedkontoret I Brussel, og det var utrolig interessant å se Norge utenifra. Og det norske helsevesenet utenifra, og på godt og vondt se hvordan andre lands helsevesen var organisert. Og jeg trodde kanskje at jeg skulle se et land, yes, de liksom, der har de organisert det bra. Mm. Men det jeg lærte I Brussel var at det egentlig det du inne på med lederskap, og det å se hver enkelt, og der det skjer, jeg veldig opptatt av lederskap, knyttet opp til at du ser pasienten, og hva som skjer rundt pasienten. Og da tror jeg hva slags type organisering du har rundt det, faktisk betyr mye mindre enn man har trodd, og derfor har jeg veldig liten tro på omorganiseringer for å løse et problem. Det skal veldig mye til at jeg omorganiserer. Mm. Du veldig opptatt av hva som skjer I møte mellom lege og pasient, og at det skal skje på også pasientens premisser. Ja. Det vel egentlig ikke helt, holdt jeg på å si, vanlig. Jeg vet ikke, men jeg tror egentlig at inspirasjon til, altså jeg visste jo ikke at jeg skulle bli leder I fremtiden. Altså når du en ung turnuskandidat og skal ut og møte pasientene, så det siste du tenker på. Men jeg ble faktisk veldig opprørt over mange situasjoner hvor jeg skulle møte pasienten. Jeg skulle for eksempel møte en pasient som lå på gangen og fortelle at han hadde kreft.
Og det helt uverdig. Mm. Og vi hadde ikke kontorer nok. Det var veldig, veldig mye slo meg hvor dårlig helsevesenet var organisert rundt møte mellom det var så sykepleierpasient eller legepasient. Mm. Og det var derfor jeg ble tillitsvalgt, og jeg ble jo egentlig en opprører. Altså jeg ble veldig... Ja, jeg tenkte at den eneste måten jeg kan påvirke dette på, det å få innflytelse og bli tillitsvalgt. Mm. Du stod på kravet? Jeg stod på kravet. Mm. Og hva mener du har vært det viktigste av det du har fått til på den måten? Hvordan tenker man annerledes nå enn før? Ja, det mange som bidrar der. Jeg skal ikke ta æren for det, men jeg hadde veldig fokus nettopp på organisering av... Den gangen var jeg jo tillitsvalgt på vegne av legene, så var da jeg hadde fokus på legene. Men hvordan hele helsetjenesten var organisert dårlig for møte mellom lege og pasient. Og også logistikken. Altså, for eksempel det at vi lette etter kontor, vi lette etter diktafoner, vi løp og lette etter journaler. Altså, alt var så ekstremt dårlig organisert i forhold til hva jeg hadde sett for meg, og hvordan jeg tenkte meg at det kunne vært både bedre økonomisk og ikke minst for pasientene og deres opplevelse av møte med helsetjenesten. Jeg har jo lest at du har sagt at pasienten skal møte et sømløst system når man møter opp. Det er riktig. Ja. Ja. Og det er nettopp det skal være, systemet skal være på pasientens premisser. Ja. Og jeg tenkte det letteste er å ta utgangspunkt i hvordan vil jeg oppleve å være pasient. Jeg ønsker å være fra jeg kommer inn, jeg er engstelig eller jeg er syk på en eller annen måte. Hvordan vil jeg at helsetjenesten skal ta imot meg? Mm. Hvordan skal jeg møte? Jo, jeg skal føle meg velkommen, alt skal gå på skinner, jeg skal ta noen prøver, skal jeg få svar med en gang, og så skal jeg få vite hva jeg skal gjennom. Og i løpet av en dag så skal jeg ha hele bildet. Det er, liksom sånn, det er jo egentlig en glanshistorie av hvordan det skal være å være pasient. Jeg mener mange ganger kan man organisere helsetjenesten slik at det er mulig. Mm. En av de tingene som er spesielt ved din lederstil, har jeg latt meg fortelle deg at du er veldig opptatt av innovasjon. Ja. Ja. Hvordan gir det seg utslag? Jeg er veldig ute etter å tenke nytt og legge til side alt som er forklaringer på hvorfor det må være sånn og sånn når ikke ting går på skinner. Ja. Og skal vi i helsevesenet i Norge i dag være i nærheten av å innfri de kravene som vi bør innfri og alle de utfordringene som kommer i fremtiden, så er vi nødt til å tenke helt nytt hele tiden hvordan vi driver tjenestene våre. Men nytenkning er ikke en øvelse som vi mennesker er veldig gode på, er det det? Nei, og da tror jeg at i hvert fall lederskapet må være der. Fordi for det første så er jeg veldig opptatt av å finne talenter, og se talenter og få de opp og fram. Og jeg tror en leder som etterspør da, nytenkning eller innovasjon, da, så plutselig så ser du disse menneskene og får de opp og fram. Og så er det ikke så mye som skal til. Jeg synes jo innovasjonskraften på St. Olav er helt fantastisk. Mm. Og det var også en av de tingene jeg trodde det skulle være vanskelig å få til nye ting enn det er. Jeg synes vi har fått til veldig mye på det halvannet året, og man skal ikke underslå at det å være så integrert med universitetet, med NTNU som vi er, det gjør noe med hele holdningen til nyskapning, innovasjon, altså veien til da forskning. Det er jo hele skalaen av dette med nytenkning. Hva gjør Moser og deres forskning for, hva er det å si for sykehuset, tror du, St. Olav? Jeg tror det gjør mer enn vi er klar over, for det er ikke bare selve Nobelprisen og den forskningen de driver med, men det er noe med at det gjennomsyrer hele miljøet, stoltheten, ja. Og ikke minst, det går søren med an å sette St. Olav og NTNU på kartet. Mm. Og det har jo trukket mye midler også til St. Olav. Mm. Skaper jo en stolthet. Ja. Forholdet mellom pasient og lege har kanskje ikke endret seg så veldig mye de siste årene, unntatt premissen at det blir mer likemenn som møtes, men har du noe tro på at sånn videogreier kan bli noe som avløser det vanlige møtet, eller avlaster det i hvert fall? Ja, ikke bare tro på, jeg tror det er kjempeviktig. Og det er det vi kaller det utadvendte sykehus, som vi kaller det nå, da. Det ja. Å ha mye mer differensierte tjenester. En pasient som skal til en kontroll og bor langt av gårde, og skal ta en buss og reise langt, eller for ikke snakke om mye taxiregner vi har. Mm. Det er veldig kostbart, og så skal de kanskje bare inn for å få vite at røntgenbildet ser bra ut, og vi ses om et år. Og, det å få legen hjem i stua, slippe å bevege deg dit, finne parkeringsplass, hva det skulle være. Mm. Både tid, penger, miljø, ja. Og koronasituasjonen har jo endret dette med video drastisk. Og jo, i fjor så hadde vi ca. 200 videokonsultasjoner gjennom hele året. Ja. Og allerede da var dette et av de områdene vi virkelig skulle utvikle oss. Vi skulle få videokonsultasjoner mye mer utbredt. Og det er, når det ikke er en eller annen sånn ytre kraft, så er det litt tyngre å få ting i gang. Så kom koronapandemien. Mm. Vet du hva tallet er nå? Det er 2000 i uka.
Vi hadde 200 hele fjor, 2000 i uka nå. Mm. Og det jo en av utfordringene nå, hvordan holde fast på det, fordi vi ser pasienten strålende fornøyd. Mm. For vi velger ut hvilke pasienter egner seg, hvilke lidelser egner seg. Mm. Og det, ja, som sagt, bokstavelig få doktoren inn i stua, ha en samtale i ro og fred, og veldig ofte blir det en mer uforstyrret og konsentrert konsultasjon. Så vi har allerede gjort en spørreundersøkelse. Pasienten strålende fornøyd. Jeg vet at iallfall for en del år siden så var det sånn at legen var den på sykehuset som hadde minst kontakt med pasienten, altså tid med pasienten, fordi at man hadde andre gjøremål, planlegging og så videre og så videre. Er det fortsatt sånn, eller har man klart å bruke legen mer mot pasienten? Jeg tror vi har gjort noe der, men jeg tror vi har enda mer å gjøre med det. Mm. Og det er vel et av de andre. En ting er innovasjon, men jeg også veldig opptatt av merkantil støtte. Mm. For altså, høyt utdannede leger, sykepleiere, de skal ha støttefunksjoner rundt seg. Mm. Og både helsesekretærer, vi har også nå et prosjekt på å få inn mye flere helsefagarbeidere. Vi må få mye mer differensiering også i hvem gjør hva på et sykehus. Mm. For nå er det jo, inntil for noen få år siden, så er det nesten bare sykepleiere og leger, og veldig få andre. Mm. Og særlig sykepleiere vil si mange ganger gjør jobber som de har en alt for høy utdannelse til å gjøre. Hvilke områder vil du si at St. Olav er spesielt god på? Jeg vil jo særlig trekke fram forskning og utvikling, og det at vi er så tett integrert. Det er det eneste universitetssykehuset som er organisert på denne måten. Bygningsmassen her nede, den er et sameie mellom NTNU og St. Olav. Og denne nærheten tror jeg har en veldig stor innovasjonskraft i seg selv. Mm. Og så har vi, du var innom Moser og Nobelprisen og Alzheimer-forskning. Vi har en lang historie også med ultralyd av hjertet. Vi var jo verdensledende da vi startet med det her. Men det er så mange områder. Jeg er utrolig stolt, som du skjønner. Det er utrolig mye bra som skjer på St. Olav. Mm. Du, vi må litt tilbake til dine røtter. Jeg sa jo at du innledningsvis var født i Namsos. Og så har du veldig sterk tilknytning til Snåsa, hvor dine foreldre kom fra. Mm. Og der tilbrakte du de fleste av dine sommerdager når du var barn. Ja, i den grad det var sommerdager. Det var en del regn nå da. Ja, jo. Neida, jeg pleier å si at jeg har tilbrakt en sjettedel av min barndom i Snåsa, fordi vi bodde der 2 måneder hver sommer. Så alle fine sommerminner fra min barndom, de er fra gården der mor vokste opp på Snåsa. Mm. Du føler deg litt som trønder. Nå driver jeg og frir litt av å høre det. Ja, jeg vet det. Jeg har nordtrønderbunna. Ja. Før så snakket jeg vel også litt mer. Vi var tospråklige, broren min og jeg, så vi snakket trøndersk hjemme, og så snakket vi bergensk ute, for jeg vokste opp i Bergen. Mm. Så nå, det jeg sitter igjen med nå er jo en blanding av alt mulig, tenker jeg. Men jeg føler, altså, slektstilknytning på begge sider er jo til Snåsa. Så ja, jeg føler meg som en trønder, men jeg flyttet jo veldig mye rundt i landet som barn da, utenom de 2 månedene. Så jeg bodde 13 steder før jeg begynte på skolen. For meg, når jeg da har lest om det og sett hva du har prestert og sånn, så fremstår du nesten litt sånn overmenneskelig. Det er det dummeste jeg har hørt. Nei, det er ikke så dumt sagt som det muligens høres ut for deg. Men det høres ut som du behersker veldig mye da. Jeg tenker det er jo lov til å være flink. Ja da, ja da. Og vi trenger folk som er flink. Jeg føler ofte også at jeg har vært kanskje også litt heldig med situasjoner, men det er veldig, jeg vet at veldig mange synes det er dumt å si. Mm. Men la oss si det sånn da, at jeg har grepet sjansene når jeg har vært der, og ganske tidlig måtte jeg ta en del utradisjonelle valg. Min far forsket jo, ikke sant, tok doktorgraden. Jeg fikk innstilling til kongen, man forventet at jeg skulle forske. Og det kunne jeg aldri tenkt meg, for jeg er nødt til å ha mye mer sånn strategi og helhet og sånn. Så, sånn at jeg har gjort ganske mange utradisjonelle valg, og etter hvert så forlot jeg jo det kliniske arbeidet som lege. Mm. Og ja, egentlig bare, det sier jeg til barna mine også, som er i karrierevalg, at jeg har fulgt hjertet, og jeg tror det er det viktigste man gjør når man står i situasjoner, man får noen muligheter. Hiv deg på og gjør det du har lyst til. Og ha trua på deg selv. Mm. Men du har jo vært leder i store deler av livet ditt. Ja, det gikk fra tillitsvalgsarbeid da, over i lederskap, så ja, siden 96. Ja. Mm. Men vil du si at du leder i egenskap av kvinne annerledes enn menn? Altså er det forskjell på lederstil? Jeg skjønner at det er forskjell fra person til person, men det, kan vi si at noe av det er kjønnsbasert? Det er vel et av de spørsmålene jeg aldri liker å få, fordi at det er så ekstremt vanskelig å svare på.
I utgangspunktet så tror ikke jeg kvinner har noen bedre eller dårligere forutsetninger enn menn. Jeg vil heller si at vi har gått glipp av veldig mange kvinnelige ledere fordi det har vært en absolutt en skjevhet i utvelgelse av ledere, og heldigvis har vi kommet forbi det nå. Nå tror jeg det mye mer opp til oss kvinner om vi vil ta lederskap. Men jeg synes, utover det så synes jeg det veldig vanskelig å svare på. Jeg så her en av dine som jeg tror ganske langt ned i systemet som har fått blomster av deg. Og en hyggelig hilsen, og han sa at det var hans, eller så han hadde skrevet da, at det var hans stolteste øyeblikk. Oi. Så da er det jo tydeligvis en person som ser folk også, de som ikke nødvendigvis er rett rundt deg i organisasjonen. Nei, jeg har til dags dato ikke latt være å svare på en mail, så vidt jeg vet. For jeg er veldig opptatt av at det koster meg så lite å se den enkelte, selv om jeg ikke vet hvem som sender mailen en gang. Også er jeg opptatt av å gi blomster til alle lederne mine når de har bursdag, ganske langt nedover i systemet, og gjøre litt stas på folk, og særlig når de holder innlegg, og som jeg sier, jeg er veldig ute etter å se talenter. Jeg har jo fått opp en del talenter som jeg synes har kanskje, det er jo en del som er veldig flinke som stanger litt hodet i taket fordi de har en leder over seg som ikke skal gå med pensjon på lenge. Mm. Det går an å få de opp på litt andre måter da. Mm. Mm. Ja, for du er opptatt av det å motivere og begeistre. Ja, det er nesten alfa og omega i lederskap. Det er det. Det er å motivere og begeistre og sette sammen. Jeg mener, den dagen du føler, som jeg synes på Sankt Olav, jeg har så mange dyktige folk rundt meg, og alle de er rundt meg er flinkere enn meg i det de skal ivareta. Så det der med en leder å ha den følelsen av å ha et sånt team rundt seg, så mange dyktige folk, og alle er flinkere enn meg på sitt felt, da er det godt å være leder. Mm. Vi snakket jo i sted om det her forholdet mellom lege og pasient, og du har jo også opplevd alvorlig sykdom i din egen familie, eller din egen nærhet. Da. Ja. Er det noe som har påvirket det synet, hvordan man tar imot og behandler pasienter? Ja, bortsett fra at det kom ikke først, for det var mer det opprøret jeg følte jeg hadde som gjorde at jeg ble tilsvalt, men så fikk jeg både min mann fikk kreft, og jeg har også et barn som har vært alvorlig syk. Begge har det gått bra med. Men da lærer man jo det å være pårørende da, og igjen ha denne forventningen, og særlig dette med svar på prøver, denne ventingen, det å sette seg inn i den situasjonen. Det er først når du opplever hvor ekstremt sterkt det oppleves og venter på det svaret. Tilgjengeligheten i det hele tatt av helsetjenesten. Så det er klart det blir jo styrket i det å være nær pårørende til alvorlig sykdom. Mm. For du mener at det behøver ikke gå så lang tid mellom prøven og resultatet gis, du? Ja, jeg tror det er en ganske viktig ting å ha respekt for at det er en fryktelig vond og vanskelig tid. Men jeg tror helt alt, liksom, alle skjønner jo at man må bruke tid, men for eksempel det at vi har fått pakkeforløp for kreft, det er et fantastisk tiltak som i seg selv tar den problemstillingen på alvor, at du faktisk vet hvilke frister du har å forholde deg til, og det gir en helt annen trygghet i det å være pasient. Og så er det dette med tilgjengelighet. Du, korona, vi er forhåpentligvis i sluttfasen av den nå, da. Men det har jo også påvirket driften ved Sankt Olav. Ja, jeg vil si i sluttfasen av denne fasen, og så la oss håpe vi er i sluttfasen, men det har jo påvirket det dramatisk. Altså, situasjonen, min arbeidsdag endret seg sånn. Altså, vi hadde jo litt informasjon, og vi begynte å se at vi måtte gjøre en del tiltak, særlig fordi vi manglet smittevernutstyr. Plutselig så kom ikke forsyningene. Så vi var faktisk begynt å ta ned virksomheten noe før regjeringen stengte Norge. Men jeg husker enda datoen 9. mars, for da kom den første pasienten. Og fra den dagen så endret jo hvertfall min arbeidsdag og tiden jeg tilbrakte på sykehuset, det ble jo endret drastisk. Og hele fokuset var på å trygge ansatte og trygge pasientene, og vi fikk jo da også beskjed om hva vi måtte rigge oss for av pandemi. Vi begynte å se bildene fra Italia og i Spania. Og da vi fikk oppdraget om at vi måtte kunne huse 300 koronapasienter, hvor 80 skulle ligge på respirator. Hvis du hadde sagt det til meg i fjor høst, så hadde jeg tenkt at du er ikke helt god. Det der er jo helt umulig, ikke sant? Og så se hvordan organisasjonen klarte det. Altså, alle, og du snakker om innovasjonskraft, altså, du ser jo i en krise hvor enormt mye nytenkning, altså, alle ble opptatt av å få det til. Så det var nesten rørende, må jeg si. Det er enda sånn at jeg nesten får tårer igjen når jeg snakker om det, fordi det er så sterkt å se hvordan alle bare rigget seg for at dette skal vi klare. Og vi klarte det. Før påske så hadde vi de planene klare.
selv om det en helt ekstrem belastning selvfølgelig hvis det skulle skje. Men det vel 1200 operasjoner som utsatt og sånn, det må jo bety at det blir jo ganske heftig fremover her nå da, hvis dere skal gjøre innhugg i den køen. Ja, ikke sant? Jeg så jo i loggen nå 16. mars, så tok vi ned hele aktiviteten så mye vi kunne, det som var forsvarlig. Mm. 16. april, så var beskjeden ut fra meg etter å ha hatt møte i hovedledelsen at nå må vi gire opp. Og det på en måte noe det jeg tror vi altså du sier at la oss håpe det over. Nei, vet du hva, jeg tror at det kommer til å gå litt opp og ned. Jeg tror vi må ta litt opp og ned fremover til vi har fått en vaksine. Og jeg tror hele organisasjonen innstilt på det. Vi har en beredskap. Vi har også dette med smittevern. Det ikke bare å komme inn på sykehuset. Du må fylle ut et skjema. Det kan ikke være mange på venterommet. Det mye som går tregere. Derfor dette med videokonsultasjoner så fantastisk. Og også andre måter å tenke litt nytt på. Hvordan kan vi drive dette? Kan vi bruke ettermiddagene mer? Fordi det du sier, altså det med alle de operasjonene og konsultasjonene som utsatt, de må vi jo ta igjen. Fordi en ting å utsette noe i en uke, to uker, to måneder. Men det ikke ok i seks måneder. Nei. Så vi nødt til å ta det inn igjen. Og nå vi oppe på drift på nesten 90% av normal drift, og det også helt fantastisk. Altså vi sier 19. mai i dag. Det en måned siden vi begynte, og da lå vi nede på under 50, nede på 30-40%. Mm. Så det krever en enorm dynamikk i organisasjonen. Hva det som i kjømda av spennende ting på St. Olav? Nei, altså frem til koronaen traff oss, så hadde vi jo planer, veldig mye dette med innovasjonsprosjekter. Og vi hadde mange gode prosjekter gående, og heldigvis de viderefører vi jo, men vi hadde jo også planlagt mange flere. Mm. Og vi har også planlagt da, som det første sykehuset i landet, å ha en enkel tilbakemelding for pasienten. For jeg veldig opptatt av, en ting kvaliteten i det vi driver med, for den kjempemessig, og vi har jo masse studier som viser at vi gir god kvalitet. Men vi har ikke i så stor grad spurt pasientene, hvordan opplevde du å være på sykehuset. Og der hadde vi tenkt å lage sånne terminaler som man har på flyplassene, sånn happy or not, eller sånn smilefjes eller surfjes og sånn. Så, men alt jo stoppet opp nå da, men vi ønsker fortsatt, jeg tror veldig på å drive et sykehus, ikke bare utifra økonomiske parameter og aktivitetsparameter, men også de vi til for, hva slags tilbakemelding gir de. Mm. Og da kan det være alt fra at toalettet var ikke så rent og pent, eller hun i resepsjonen var ikke så hyggelig, like viktig som hvordan legen var i konsultasjonen, og det glemmer man jo ofte. Mm. Særlig kanskje på et universitetssykehus, hvor vi så flinke med det medisinske. Nå tror jeg at pasientene på St. Olav veldig, veldig godt fornøyd. Men jeg vil gjerne måle det og se det over tid. Hvis du sammenligner St. Olav med de fremste øvrige sykehus i Norge, hvordan vil du si at du blir jo litt inhabil? Ja, jeg blir helt inhabil å svare på det. Men vi på topp selvfølgelig, antar jeg. Ja, ja det er egentlig ingen grunn til å rangere universitetssykehusene opp mot hverandre. I Norge har vi veldig, veldig gode universitetssykehus, og så kan det være litt forskjellig hva man aller best på. Ja. Derfor har man også nasjonale funksjoner rundt omkring på universitetssykehusene, men Norge har jo et godt helsevesen. Det er ofte så, eller det er jo faktisk sånn har jeg lest meg til da, at den som har brukt sykehuset er enda mer fornøyd enn den som ikke har brukt det. Ja, det er jo litt spesielt. Og det jo utrolig hyggelig, og det jo det inntrykket vi har også. Jeg får jo mailer fra ansatte, men jeg får jo også mailer fra pasienter. Mm. Og det også utrolig hyggelig, og så det, ja, får jo tilbakemeldinger selvfølgelig, og så får jeg høre om folk som ikke har vært så fornøyd, men alt i alt så tror jeg faktisk pasientene på St. Olav, de har god grunn til det, og de fornøyde. Vi var inne i sted på at du har hatt lang erfaring som leder, men leder du annerledes i dag da du en godt voksen dame i forhold til da du var yngre? Ja, det vil jeg si. Og kanskje litt overraskende. Jeg har tenkt litt på akkurat dette, at jeg mye modigere nå. Ja. Jeg tar tøffere og tar mer sjanser nå, fordi jeg har en erfaringsbakgrunn og kanskje også en intuisjon i hva jeg har drevet. Jeg har gått på trynet mange ganger, og jeg har hatt suksess mange ganger. Og på en eller annen måte så lager det en form for trygghet. Og så blir jeg mindre nærtagende, mindre sårbar, jeg er mye mer trygg. Så jeg tror man med alderen bare blir en bedre og bedre leder. Og ikke minst hvis man skal få ting til å skje, så blir man stadig modigere. Du har ikke tenkt å gå av på 67, du hører. Nei.
Hvor lenge vil du være I arbeidslivet da, tror du? Har du tenkt noe over det? Om du vil bli pensjonist når du 70, eller det liksom sånn, det tenker du ikke på? Jeg tenker faktisk veldig lite på det. Ja. Jeg har tenkt at dette den siste topplederjobben jeg skal ha. Ja. Men jeg kan liksom ikke tenke meg å ikke jobbe etter jeg har vært her eller når det måtte bli. Men kanskje da over på styreverv og litt annet. Så jeg tror vanskelig, hverken min mann eller jeg ser helt for oss at jeg ikke skal jobbe så lenge jeg har helsa. Grete Osved, takk for at du kom og deltok I kaffepraten her på Trønder TV. Tusen takk for meg. Kaffepraten I samarbeid med Snåsavann, Rein Natur og Øverbakken økologiske kaffebrenneri, spesialkaffe til folket.